synge ofte skal ikke. Jeg skal ikke smelte. Fy faen, da. Jeg er ikke klar. Du er ikke klar? Ok. Helt på. Å fy! Å, herring. Men jeg ser der, det den veien. Se det, ja. Er det virkelig tabelt, ja? Ja, det er så. Det er to. Å fy faen.